Velkommen til ukens WebTV og denne markedsrapporten fra Investec mandag 19. april. I dag så skal vi avslutte sendingen med aksjeskolen del 4, diversifisering. Vi skal også se på det tekniske bildet for Oslo Børs, Stockholmsbørsen og København Fondsbørs og KID som ligger i modellporteføljen. Men aller først så starter vi med det amerikanske markedet og S&P 500. Og det ble en svak stigning i markedet for S&P 500 på fredag. Indeksen endte på 4185 poeng, noe som er en oppgang på 0,36%. For ukesmeldet viste S&P 500 en oppgang på 1,4%. S&P 500 ligger i en stigende trend på mellomlang sikt. Det er ingen motstand i kursdiagrammet, og videre oppgang indikeres. Ved en reaksjon tilbake har indeksen støtte ved ca. 3570 poeng. S&P 500 anses samlet sett teknisk positiv på middels lang sikt. La oss da gå til fredagens sending med forskningssjef Geir Lindløken som skal se på det tekniske bildet for Oslo Børs og KID som ligger i modellporteføljen. Så vi ser på Oslo Børs. Her har det jo vært en kjempeflott utvikling nå over lang tid. Og hovedindeksen den kom vel til ny all time high 1 i går. Vi ser jo fin stigende trendkanal her, som viser da at investorene over tid de har stadig gått oppover i pris fordi de vil inn på børsen med mer penger. Det indikerer jo at optimismen er økende, men også at bedriftene utvikler seg godt, økonomien er sterk. Så teknisk så ser kursdiagrammet veldig fint ut. Det gjelder både kort, mellom og lang sikt. H-indeksen, som er optimismeindeks, her ser vi den har faktisk falt litt grann nå de siste ukene, til tross for at det har blitt nye rekorder i markedet. Ja, det viser at nå er det ganske stor forskjell på aksjene på Oslo Børs. Det er ikke sant, alle stiger. Det er noen som stiger, noen som faller. Og litt av den nedgangen vi ser nå, det skyldes at mange av de aksjene som steg veldig bra i fjor, som typisk har høy risiko, en del av de aksjene de har falt tilbake, og da utløst salgssignaler på kort sikt. Så vi kan ta en titt innom og holde deg unna porteføljen etterpå, men der er det i hvert fall noen av den typen aksjer. Og på lang sikt så er jo HEFS-indeksen veldig høy. Den er vel på 77 cirka, så indikerer da at 77% av aksjene på Oslo Børs har gitt kjøpsignal som siste signal, og at også 77% av investorene er optimister. Så det tilsier jo at de ønsker å fortsette å være på børsen, og at kursene skal gå sterkt fremover. Innsiderne, det er også en fin indikator på hva i hvert fall da de som leder selskapene, styre og direktører, hva de forventer fremover. Så nå er det jo litt liten aktivitet, både grunnet påsken, men også at snart så kommer Q1-resultatene. Så da er det mange som sitter på innsideinformasjon og ikke kan handle. Men i hvert fall, det har vært overveiende kjøp. 85% kjøp nå siste måned. Og det er enda høyere kjøpsprosent enn vi har hatt siste år og kvartal. Så innsiderne er også positive. Så Investec, vi har en kjøpsanbefaling på Oslo Børs på 1-6 måneders sikt. Og så har vi KID. Det er også en aksje da, som har ganske høy volatilitet. Den har tatt seg litt opp. Den lå under 20% tidligere, og det er 20% som er grensen for å være nøytral eller moderat. Men den har nå kommet i klassen høy fordi den svinger over 20 i stedet for under 20. Og den er jo også veldig fin teknisk. Egen trend og brutt over siste motstandsnivå her. Utløst nytt kjøpsignal ved brudd over det. Og aksjer som har brutt over motstand, det er jo kjøpt teknisk. Det har vi også ny forskning på, som viser at de aksjene de statistisk har gått veldig bra. Og særlig når det er brutt over siste motstand og kursen har gått et stykke videre, så er det bra kjøpsignaler. Ja, nedside 8% i 100 kroner.
30% til 75, så ganske stor nedside det, hvis KID skulle falle. Men så har vi innsidehandlere. Her har mange mennesker i styret og ledelsen. Vi ser innkjøpssjef og CEO og CFO, alle de har kjøpt aksjer i KID i mars. Og vi ser også styreleder og to styremedlemmer har kjøpt tidligere i år, så den jo maksimalt positiv på innsidehandler. Det også en faktor som reduserer risikoen. Så KID ser veldig sterk ut teknisk. Det var det tekniske bildet for Oslo Børs og KID, og det ble en positiv utvikling for KID på fredag. Aksjen steg med 1,66%. Så godt gikk det ikke for Oslo Børs, men vi hadde en positiv utvikling, og Oslo Børs steg med 1,25%. Oslo Børs stengte med dette på 1085 poeng. For ukesmailet viste indeksen oppgang på 2,1%. Dette var i fjerde dag på rad indeksen steg. La oss da gå videre og ta en titt på København Fondsbørs. Og det ble en positiv utvikling for København Fondsbørs på fredag. Indeksen steg med litt over 1% til en sluttnotering på 1894 poeng. For ukesmeldet viste indeksen oppgang på 0,8%. Teknisk ligger indeksen i en stigende trend og har noe støtte ved 1850 poeng. Så lenge den ligger over dette nivået, så vil det styrke en videre oppgang. København Fondsbørs er med dette teknisk positiv på middels lang sikt. La oss da gå videre og se på Stockholmsbørsen, hvor det ble en positiv utvikling på fredag. Indeksen steg med 1,46% til en sluttnotering på 921 poeng. For ukesmeldet viste indeksen oppgang på 2,1%. Stockholmsbørsen har brutt taket i den stigende trenden, og dette styrker signalet for videre oppgang. Vi er samlet sett teknisk positive til Stockholmsbørsen på middels lang sikt. Investec er spesialisert på forskning innenfor behavioral finance og kvantitative aksjeanalyser. Forskningen er støttet av Norges forskningsråd, og resultatene finner du i våre analyser og i flere av våre rapporter. De viser at de kvantitative analysene gir gode resultater og er et nyttig verktøy for investeringsbeslutninger. Ønsker du å lære mer om Investecs analyse eller strategier, anbefaler jeg også våre øvrige webinarer. Du finner disse på investec.com under marked og menyen opplæring. Da runder vi av for denne gang. Mitt navn er Espen Grønstad, og så avslutter vi med Aksjeskolen del 4, diversifisering. Vi starter med Investecs Aksjeskole leksjon 4. Diversifisering for å redusere risikoen. Vi så jo forrige gang at det er ganske stor risiko om man velger en aksje, og risikoen i forskjellige aksjer er så veldig ulik. Men ved å putte pengene i flere aksjer, så får man redusert denne risikoen. Og hvis man gambler og skal ha høy avkastning, og det går gærent, da kan du rett og slett være ute. Da har du tapt pengene hvis dette selskapet går konkurs. Så én aksje, ikke å anbefale. Men diversifisering, det er altså å spre pengene på flere aksjer, og gjerne også da på forskjellige sektorer. Da får man redusert risikoen. Så vi har gjort litt simuleringer her. Vi har sett på Norge, Sverige og Danmark, og så har vi sett hvordan risikoen reduseres avhengig av hvor mange aksjer man da har i porteføljen. Så utgangspunktet er 1, det kan man si det er 100% risiko. Hvis man øker til 2 aksjer, så blir den redusert så mye som 18% og 23% ned med 3 aksjer. Så med 4 aksjer så har man da fått ned risikoen med 1/4. Og vi ser det reduseres videre her. Og ved 10 aksjer så er risikoen da redusert med 37%. Og dette er simuleringer, sånn at vi har trukket porteføljer av vilkårlige aksjer med gitte kriterier. Sånn at her ser vi til 15% så er det faktisk litt høyere risiko igjen. Men det er jo bare på grunn av disse tilfeldighetene som var med trekningene. En aksje med 15 aksjer vil jo statistisk ville ha en lavere risiko enn om det er 10. Men det som kommer fram her, da, det er at hvis man øker utover sånn 7, 8, 10 aksjer, så blir det ingen stor risikoreduksjon.
Men det er veldig viktig å komme da ned fra 1, 2, 3 og til minst 5, tenker vi da. Men mellom 5 og 15, tenker vi, er et fint antall aksjer å ha. Så vi ser på referanseindeksen, hovedindeksen, så har den halvparten av risikoen enn om man velger en vilkårlig aksje. Så vi tenker som så at 7-10 aksjer i en portefølje, det gir en god risikospredning. Så vi anbefaler å ha minst 5 aksjer, og særlig da hvis de aksjene man investerer i har høy risiko. Men hvis man har over 15, så gir ikke det noen særlig ytterligere reduksjon i risikoen. Men hvis man har over 15, så er det en annen risiko som kommer inn. Og det er at man da for det første ikke klarer å følge opp alle disse 15 aksjene like godt. Og også at man kanskje ikke klarer å spisse inn så mange mot bare de aller beste aksjene. Så vi tenker faktisk at det er bedre å ha 15 enn å ha 16. Det er bedre å ha mellom 7 og 15 enn å ha 20. Så vi skal jo se på modellportføljen. Der er det 7, 8, 9 aksjer vanligvis. Og en ting som er viktig når vi velger aksjer til våre portføljer, da, det er også å se på sektorer. Så spre aksjene på forskjellige sektorer, i tillegg til at man da har mange aksjer. For eksempel innen bank, industri, IT og media. Og så, selv om det er risiko i aksjer, så er det også morsomt å investere. Og man kan, når man har en portefølje, når man har en god spredning, så går det an å putte litt av porteføljen i en veldig spenstig aksje, som da har høy risiko. Så kan man få de sånne morsomme tilfeller, man kan huske å glede seg over lang tid, hvis man klarer 10% på en aksje på en uke for eksempel, eller kanskje en dobling på et år. Så helt greit å ta risiko, men da bør det være på en liten andel av porteføljen. Så vær bevisst på dette. Og så er det en del faktorer som reduserer risikoen. Så en veldig viktig ting som vi tenker, det er jo da at aksjene har kvantitative forhold som tilsier at de skal stige. Så det kommer vi mye tilbake til på tekniske kjøpsignaler. Men også innsidekjøp, det er også en faktor som reduserer risikoen. Så det skal vi se mer på senere. Så neste gang i aksjeskolen så er det om analyse og det å være systematisk når man investerer.